been held in anyone's arms and you've never been moved, it's really hard to see. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kjør! Offroad mix. Og da er det siste pulje i denne omgangen, så vi tar en pause før mosjon. Og det er offroad mix da, med startvisering 1-3.